Det som Paulus gjør herbeint, til han minner mennesker av at lovar kristendommer fører mennesker så lengt fra hjertet Guds som det kan gjøre, men at han sanne kristendommen, det sanne evangeliet, at evangeliet som vil prædike for alle mennesker, lyga mye om din bakgrunn, fra en helt øren lande enn det som du kommer fra. Eller om din status helt en annen enn kjønn øren, eller om du er smaver eller kvinne. Evangeliet fire ødel. Men det domte lovlærerne i Galatia ikke høyre. Det var måtet tog. Det så at jødene har noe særligt, og om du skal bli kristen, så må du bli jøde først. Det det som vi tar oss om alle veien i kjøkkenen. Og Paulus sier, mega nøy, alls ikke. Du skal ikke bli en jøde, og du kan komme til Jesus Kristus. Du kan komme til Jesus Kristus akkurat som du erst. Så er det for Paulus at gjøre det her i vers 28, at han fer nå inn i en tradisjon til jødene, særlig til de religiøse jødene, og fer at tega ut ur tæra litteraturen en bøn, en morgonbøn som tar vanliga bo. Og ta morgonbønnen ljóa i såleis, og at det var menn som bo særlig. God, jeg tatsit her fire at jeg ikke er skaptor som hetninger, men som jøte. Tatsit her fire at jeg er føtter som jøte og ikke hetninger. Jeg tatsit her fire at jeg er føtter fralser og ikke træler. Og god, jeg tatsit her fire at jeg er føtter maver og ikke kvinna. Jeg råner sammen. Tatsit her fire at jeg er føtter jøte og ikke hetninger, og vi drar ødelkjørt av samme material. Jeg tatsit her fire at jeg er føtter fralser og ikke træler, og tar var under romersk velte. Træler. Og jeg tatsit her fire at jeg ikke føtter som kvinna, men som maver. Og han glemte at han føtter en mamma. Mamma det er det. Og det som Paulus får gjøre i denne her versen er at snære denne høtte, og han får vise okken hvordan utrolige, høskende og huksende slikker hukkborer eier av vera og i middelen tarra som har givet sitt liv til Jesus Kristus. Sånn hukkborer hører ikke heima og i sankum og Kristus er i det som Paulus får lære Galatiemenn. Han lærer etter at nå kunne ødel mennesker og da målen til om du er jød eller hetninger, og da målen til om du er fralser eller træler, arbeidsgjever eller arbeidstakere, og da målen til om du er maver eller kvinna. Nå er jeg ødel fremmedgjeraten. Jeg kommer til trygg av Jesus Kristus, og ta og jeg kommer til trygg av Jesus Kristus, er vi ødel eit.